Vi skal til syvende og sist ha en gruppe med 11 aliens stående ved siden av hverandre, ut av hver type der. Men før vi holder på med det, så skal vi se på hvordan vi skal få dem til å bevege seg sånn som aliens bør gjøre. Så vi går tilbake til design, og så går vi til stage igjen der, sånn at vi ser aliensene, og sånn at vi ser resten av greiene. Så vidt jeg husker, så du kan jo bestemme selv da, men så skal vel kanskje de store aliensene, hvis jeg tar den der og så drar den opp hit, så er den passelig høyt oppe. Og så kan vi gjøre det samme med neste karen. Dra han opp. Sett han litt lenger ned. Og så tar vi den her karen og setter han der omtrent. Vi skal bruke matematikk til å plassere de her etter hvert, men nå skal vi bare se omtrent hvor den er. Så her ser du X og Y på den, så hvis vi setter den der øverste til 30, så skal vi etter hvert få en sånn gruppe med aliensa bortover her, ser likadan ut, som står på X er lik 30. Og Y-en, X er lik 30 vil jo si bortover. Og Y-en er da cirka 65, så vi skriver inn 65 da. Få bort det decimalen. Så ser vi på alien nummer 2, den ble kanskje litt langt oppe, men det vil du se når den begynner. Og X-en er fortsatt 30. Da blir den midtstilt under den over, og Y-en er ca. 95. Sånn. Og den over der var det ulik 65 og 95, og så legger vi til 30. Og da får vi 125 på den der. Og så er det fortsatt 30 her. Få vekk decimalen. Så ser du at når den går til ingenting eller null, så står den halvveis inn i. Ikke 300, men 30. Sånn. Så nå står de jo passelig bra der. Så vi kan live-teste om det ser greit ut. Ja, der står den jagger og vifter under hverandre. Så jeg kan kanskje få drept alle sammen med en kule. Nei, det gikk ikke. Hvis du setter laserspeeden for høyt, så vil du risikere å drepe flere. Og hvis du har for store kuler, så risikerer du at en kule kan drepe to som står ved siden av hverandre. Så, men det... jeg har funnet ut at det er tunkable. Det er ikke nøyaktig nok til at du kan unngå sånne ting. Men bare pass på at du ikke setter speeden for høyt, sånn at du unngår at de som står over hverandre blir drept samtidig. Det er jo litt avhengig av mobilen din, hvor rask den er også. Men det vi skal gjøre nå, sant, er at vi skal få dem til å begynne å gå bortover her, mot høyre, i en passelig fart. Så vi går tilbake til Blocks der, og det kan vi jo bare gjøre med en gang den der canvasen loads nå i første omgang. Etterpå skal vi kanskje flytte det ut, sant, sånn at man trykker på en knapp så starter spillet og da. Men sant, nå skal vi få dem til å røre på seg. Og det kan vi jo plassere inn i en funksjon sånn at med en gang, for at det vil skje uansett, sant, vi, move alien kan vi kalle den for. Move aliens. Move de aliensene. Og for å få den move aliens til å skje, altså den funksjonen her til å skje, så må vi ta den som fyrer av aliens-greiene hit inn. Blitt den der. Så med en gang da move aliens start, blir fyrt av her i canvas load, så skal det som skjer inn i her skje. Og da skal vi sette farta på alle de aliensene til det samme. Fart bortover, x-fart. Så vi tar direction, og så tar vi motion, og så setter vi x-speed til noe sånt. Så på denne laseren så hadde vi, eller raketten, så hadde vi en y-speed som var minus, så fikk vi raketten til å gå opp. Her skal vi sette en x-speed som er pluss. Men skal ikke bruke spaceship, den skal ikke begynne å gå av seg selv, men det skal sprite 1, 2 og 3. Så vi tar bare og dupliserer det her, og så putter vi det for alle de tre sprite.
sprite sånn som vi har det. Og da vil du se at hvis du har testet der, sant? Så oi sann, det var en som for av gårde, de andre ble stående, sier hun. Og så ser du han stoppa det. Det var jo litt tragisk. Så et eller annet var ikke helt rett der. Det kan hende at tanken på det henger litt. Jeg mener de skulle begynt å berøre på seg alle sammen. Så. Ja, der ser du. Ser de ikke helt synka, men men så stopper de på hjørnet der, og det skal de ikke gjøre. Det de skal gjøre når de kommer dit bort, er at de skal på en måte den skal begynne å gå andre veien, og skal, men før de gjør det, skal de hoppe ned. Så de hopper ned litt, grann, og så skal de gå ned. Så da trenger vi å bestemme hva som skjer når de treffer en kant. Da. Så da må vi gå på events der, vend it litt, collide speed edge. Så når alien 1, nu kan vi bruke på en måte mora til det der. Når alien 1 collides with left edge, eller right edge her, så får du opp det sprite som liksom navnet på en eller annen av de alien 1 folkene. Ja, da må vi sette farta på den der alien eller spriten. Og det går på motion for å finne. Det jo det samme som før. Det kommer jo spaceship automatisk da, men vi skal sprite der. Da skal X-speeden settes til minus 1 gange den speeden den hadde til å begynne med. Så vi går på matematikk der, og så går vi på ganging. Så skriver minus 1 der. Gange. Vi ser. Nå må vi plukke ut fra motion der. Den blokk nummer 2. Ikke spaceship, men sprites X-speed. Den var litt treg. Sånn. Skal vi se. Og det skal være likadan hvis den treffer left edge. Så jeg dupliserer den der, og så tar jeg ok, hvis den går bort til left edge, altså på andre siden, så skal den gå tilbake med samme fart igjen. Så vi setter farta opp på den til 250, sånn at vi slipper å sitte og kikke på så mye her, så da vil den ferge fryktelig fart i forhold til de andre. Ser du? Oi, der stoppet den. Så det der funket heller ikke. Må bare beklage. Skal vi se. Nei, den stopper det. Men ok, siden det der ikke fungerer, så må vi vel lage oss en variabel som heter alien speed. Så vi kan gå opp her, jeg kan jo for så vidt lage den her nede, så vi tar, går på variabler, og så tar vi og initialize en ny variabel. Den vil jo bli laget før noe starter, så vi kaller den for alien speed. Og da kan vi dra ut den der 215, nei vi kan ikke duplisere der, for vi har ikke noe ordentlig tall, så vi går på matematikk og drar ut nullblokka, men vi sier at den er nu 250 for å gjøre det litt spennende. Og da kan vi i stedet for å bruke den her blokka sprites X-speed, så tar vi bare vekk den her, og så hiver den i søpla. Og så trenger vi den variabelen alien speed, som vi har her borte. Vi kunne jo ha laget en Alien 1 speed og Alien 2 speed, men i det her Space Invaders så har de samme fart, alle de der aliensene, så den der trenger vi å putte inn her. Oi, og der. Og der. Så når før spillet setter i gang, så er det bestemt at farten på dem skal være 250. Så er det bare som for Alien 1, altså den der lillingen, at når den kommer bort til høyre kant, så skal den sprette tilbake med samme fart. Så skal jeg fjerne den her. Duplisere den. Og se om det her virker da. Jeg håper det. Men den der vil jo være det samme hele tiden.
Den stopper fortsatt på den siden. For noe herk. Så vi trenger jo egentlig kassetten til hele det her. Vi trenger jo bare den der. Sant? For minus en gang minus en blir jo en. Sant? Så vi er jo tilbake til Elinspid igjen. Så håper det virker da. Oi, bomma. Ja da, nu virker det. Ja, så kan vi gjøre det samme for de andre to typene. Så vi må ha de samme blokkene for alien type 2 og alien type 3. Det trenger ikke du å sitte og kikke. Ser du da at jeg har laget en kopi av de her, og det var jo bare å duplisere. Og så bytte til den. Sant? Og så liker de for den der og den og den. Så da vil alle de tre aliensene spredt tilbake når de treffer kanten. Ja, det ser jo litt alienaktig ut. Men de skal jo gjøre en ting til. De skal jo ikke bare spredt tilbake ved kanten, men de skal ramle litt grann ned. Så det vi må gjøre da, sant, det at for hver av de alien, sant, så må vi legge til litt y for at den skal gå litt ned. Og vi kan jo gjøre sånn som i sted, at vi tester ut med den alien 1 når den treffer right edge. Så vi må gå på motion igjen, og så må du velge move, sorry. Det er vel den her, ja, den der set ships. Ikke chips, men sprites, y, 2, og det må være den y-en den har nå, pluss litt til, så vi trenger en matteblokk som har pluss i seg, så går vi inn på motion igjen, og så går vi på den, dupliserer den der blokka, y, sett spriten sin y til den y-en den har, pluss, la oss si 30. Det kan jo hende at du må justere det tallet. Vi får se. Ja, kanskje passende. Kanskje litt for mye. Jeg vil ha den på 20, kanskje. Og den samme blokka her da, den skal kopieres inn i alle de her, så det trenger du heller ikke å sitte og kikke på at jeg gjør. Det kan du gjøre selv. Bare høyreklikk, duplicate, og så bare putte den inn i alle de her. Og da vil de her aliensene ramle ned, når du har fått gjort det her. Alle sammen, når de kommer bort på kanten der. Men hvis du vil ha det til å gå fortere, sant, så kan du øke det tallet. Det kan være lurt å lage seg en variabel, så du får teste alle sammen samtidig. Sant, så du kan kalle en variabel for eksempel for alien drop, eller altså hvor langt den ramler ned. Nå ser du at det er noe som ikke skjer når de treffer romskipet, nemlig at dem. Og nå, oi, se her, ser det, oi, jeg ser det frykt. Fryktelige ting. Så det vi skal gjøre nå, det er at når de er aliensene treffer romskipet, så blir romskipet ødelagt, og den alien blir ødelagt. Uansett om det er den første eller den andre, den tredje alien. Vi skal ikke gjøre det sånn at når alienene når bakken, så forsvinner de. Vi bare går ut fra at hvis det er noen aliensa igjen, og de treffer romskipet eller bakken, så er spillet slutt. De må ikke komme seg ned til jorda, og de må ikke ødelegge romskipet. Så det ser vi på i neste video.